Hei og velkommen tilbake. Det 19. desember, og da skal vi lese kapittel 19 av Snesøstre. Jeg sprang hele veien til Henriks trykkeri og var skikkelig andpusten da jeg kom frem. Døra sto åpen. Han jobbet kanskje selv om det var lille julaften. Og ganske riktig. Han sto der inne, bøyd over en av maskinene sine med en stor bunke blanke ark i handa. Han så trist ut, syntes jeg. Det var liksom noe tungt over bevegelsene hans. Han hørte ikke at jeg kom, ikke før maskinen stilnet og oppdaget han meg. Da lyste han opp. «Julian», sa han, og slapp alle arkene. «Du kom! Takk! Takk!» Han tok et skritt mot meg og rakte frem hendene. Jeg ville snakke med deg, men jeg visste ikke hvor du bodde. Jeg har vært så lei meg. Det var ikke meningen å skremme deg, men jeg ble både sint og redd da jeg fant deg der inne. Du kunne jo ha skadet deg. Huset detter jo fra hverandre. Gulvene så råtne at man kan dette igjennom dem. Men først og fremst så ble jeg lei meg, for det blir jeg når jeg tenker på søstera mi. Jeg tok et skritt mot han, jeg også, og så tok jeg mot hendene og strakte frem mot meg. «Kan du fortelle meg om henne?» spurte jeg. «Om Hedvig?» «Ja, Julian, det er klart jeg kan det.» Enda en gang satt vi oss ved bordet i hjørnet, og enda en gang serverte han saft. Men jeg drakk ikke så fort i dag. Jeg prøvde å være stillest mulig, for jeg ville bare høre det han hadde å fortelle. Jeg ville få med meg hvert eneste ord. «Det 50 år siden i dag», sa han. «Akkurat i dag. Vi hadde kjøpt juletre sammen, hun og jeg. Vi hadde dratt det på en kjelke hjem til Villa Kvisten. Vi skulle pynte det alle 4 den kvelden. Det var det siste som sto igjen. Ellers var det julefint i hvert eneste rom. Du kan ikke forestille deg hvor flott det var.» «Jo», sa jeg, tror jeg kan det. Han kikket litt på meg, så litt spørrende ut, men han tok seg i det og fortsatte å fortelle. Etterpå hadde vi ungene fri. Mamma og pappa skulle gjøre de siste innkjøpene. På den tida dro vi ofte på skøyter på fjorden. Barna samlet seg der ute, og den som gikk lengst ut var den modigste. Han tok en pause, så ikke lenger mot meg, men liksom innover i seg selv. Hun hadde på seg den røde kåpa si, sa han. Og hun var så god på skøyter, virkelig god, snurret rundt og rundt som en snurrebass. «Akkurat det tenkte jeg også», sa jeg. «Hva mener du?» Nei, ingenting», sa jeg. Han så lenge på meg, så fortsatte han langsomt. Jeg tror aldri hun mente å gå for langt ut. Hun var ikke en sånn som ville tøffe seg. Hun glemte seg nok bare bort, for hun virkelig elsket å gå på skøyter. Jeg holdt pusten. Jeg var opptatt med noe annet, sa Henrik, og stemmen ble svakere. Jeg snakket med en gutt fra min egen klasse, og plutselig oppdaget jeg hvor langt ut hun hadde kommet. Det var tåke over vannet, jeg kunne nesten ikke se henne lenger. Jeg husker at jeg ropte, «Hedvig!» men hun svarte ikke. Kanskje var lyden av skøytene mot isen så høy at hun ikke kunne høre. Jeg ropte navnet hennes enda en gang, men hun bare fortsatte. Og så... Han stirret ned i glasset med saft, men han drakk ikke. En stor tåre rant nedover det ene kinnet hans. Og så hørte jeg et skrik. Fra hun? Kort og hørt. Hun gikk rett i en råk. Hun datt ned i et hull i isen. Og hun kunne ikke svømme seg. Han så på meg med et skarpt blikk. «Hvordan visste du det?» «Jeg visste det ikke», skyndte jeg meg å si. «Jeg bare gjettet.» Jeg sprang mot henne. Langt der fremme så jeg armene hennes som baksa i vannet. Men det kom ikke en lyd. Det gjør ikke det, vet du, fra folk som er i ferd med å drukne. Armene var alt jeg så. Jeg skjøytet mot henne det forteste jeg kunne. Og så, hvisket jeg. Snart så jeg ikke armene hennes lenger. Hun var forsvunnet ned under isen. Vi leita og leita, men da vi endelig fant henne, var det alt for sent. Han reiste seg plutselig. Det var som han ikke klarte å sitte stille lenger. Han gikk fort ut på bakrommet. Der hørte han åpne en kommodeskuff og ta ut noe. Så kom han tilbake til meg, og nå hadde han det med seg. «Skøytene hennes», sa han. Da vi endelig dro opp av vannet, hadde hun dem fremdeles på fotene. Jeg har ikke klart å kvitte meg med dem. Hedvig sine skøyter. Det var dem jeg hadde sett han sitte med den første gangen jeg var her. Henrik sto med dem i hendene, kikket på dem som om han ikke visste hva han skulle gjøre det med dem. Så la han dem fra seg på bordet mellom oss. Jeg løftet handa og strøk forsiktig fingrene over det kalde metallet i meien. «Jeg har ikke klart å kvitte meg med huset heller», fortsatte Henrik, selv om det bare står og forfaller. «Men hvorfor flytter du ikke inn?» spurte jeg. Han kremte og så vekk. «Fordi jeg føler hun er der enda», sa han. «At hun går rundt i rommene og ikke finner helt ut av det her med døden. Som om hun ikke vil dø, og slik tror jeg det er. For om det var noen som elsket livet, så var det søstera mi.» «Ja», sa jeg.
Jeg merket at hjertet mitt banket litt fortere, for var det noen som elsket livet, så var det virkelig Hedvig. Noen ganger synes jeg til og med jeg kan se henne, skjønner du, fortsatte Henrik. Skyggen hennes rundt et hjørne, litt av det røde håret. Han snudde seg mot meg igjen. Du synes sikkert det høres dumt ut, sa han, som om jeg tror på spøkelser. Nei, sa jeg. Jeg synes ikke det høres dumt ut i det hele tatt. Han smilte. Et lys nådde liksom øynene hans, og nå oppdaget han hvem han lignet på, for selv om han var mann og 50 år eldre, hadde han akkurat de samme øynene som Hedvig. Takk, Julian, sa han. Du er en fin gutt. Jeg håper vennene dine setter pris på deg. Jeg vet ikke, sa jeg. Jeg er ikke alltid verdens beste venn. Faktisk har jeg ikke vært noe særlig grei i det hele tatt. Han så på meg. Det var nesten som han så gjennom meg, men på en bra måte, som om han skjønte veldig mye mer enn han sa. Hvis du har gjort noe du angrer på, så kan du ordne opp, sa han. Og hvis de er gode venner, så tilgir de deg. Jeg nikket, for sånn var det. Jeg måtte ordne opp, og skikkelig. Og plutselig visste jeg hvordan. Og det måtte skje i dag, samtidig som jeg også måtte sørge for at det ble jul for Augusta. Du, tror du at jeg kan låne de skøytene bare i kveld? Henrik kikket ned på skøytene og strøk en finger over det hvite læret. Du vil låne dem? Det er for å ordne opp med en venn, sa jeg. Han trakk pusten som om han skulle til å spørre henne om noe, men så tok han seg i det. Til slutt sa han, det var ikke tilfeldig at du var i Villa Kvisten, det var ikke bare for moro skyld. Jeg ristet på hodet. Nei, det var ikke det. Og du vet noe om Hedvig? Jeg nikket. Plutselig skjøv han skøytene frem mot meg. Du får låne dem, men jeg vil du skal fortelle meg alt en dag. Lover du det? Ja, sa han. For det var virkelig ingenting jeg heller ville enn å snakke med noen om Hedvig. Men det var ikke på grunn av skøytene du kom, sa Henrik. Nei, sa jeg, det var på grunn av trykkeriet. Nå kjente jeg at jeg ble ivrig. Jeg trenger hjelp til å lage et julekort, sa jeg. Nei, forresten, jeg trenger hjelp til å lage mange julekort. Det var det 19. kapitlet av Snesøstre. Kom tilbake i morgen, så får du flere kapitler.